Ja, ja. Velkommen, gutter! Velkommen, gruppen! Velkommen, Stian Fo! Dette blir koselig, gutter! Stian Fo, kom igjen! Hallo! Hei, hei! Stian Fo! Du, kan dere ikke bare sette inn i sofaen, og så leser dere Galaterne 5-9? Ja. Og så kommer jeg inn til dere etterpå. Det blir veldig bra. Jeg begynner på en god brownie sammen med Eivind, så blir det veldig bra. Kan du ta og lese det Torbjørn sa da? Galaterne 5-9? Ja, skal jeg lese det? Ja. Litt sur deg syrer hele deien. Hva tror du? Sur. Ja. Litt kan vel ikke skade. Skade. Litt. Det blir bra, Eivind. Det blir bra, altså. Bra brownies. Men vi hadde jo en idé, Eivind. Det er noe som mangler her. Det er noe som mangler. Ja. Trultes lille... Lille Brune? Lille Brune. Lille Brune. Vi tar i... De kommer ikke til å merke noe. De merker ingenting, for litt. Den er... Den er fersk. Den er fin. Den er fin, fin. Den er fin, fin. Da... Og den oppi her, da. Se her, se her. Og den er pen. Åh, fint. Med grus, med grus. Åh, rør om. Det kommer til å merke den. Tannet verkt, så vi får se. Ja. Det blir bent. Oi, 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 oi. Åh, se, det er litt klumpet her. Ingen som merker det. Ingen som merker det. Finner du noe av skjermen, Eivind, så serverer du inn hvert øyeblikk. Sett den her først, du. Jeg setter den her. Jeg er klar for kake, gutter! Ja! Ja, det blir bra! Nå er det brownie time! Dette skal bli godt! Ja, det blir bent! Ja, det er nok alle skal få! Alle skal få! Vær så god, gutter! Nå er det bare til å smake på kaka! Takk, takk! Ja, vær så god, brownies! Det smakte litt rart, eller? Ja! Var den grei, eller? Jeg synes ikke det var så... Det var litt spesiell. Hva slags oppsikker? Fordi at i Galaterne 5-9, hvor dere leste i sted, så står det at litt surdeig ødelegger jo hele. Og det vi tenkte nå var å vise litt av det her, at litt bæsj vil få konsekvenser. Hæ? Var det bæsj i deg? Men også sånn er det jo med livet våre, og vi kan tenke at det gjør ikke noe å synde litt, eller gjøre noen dumme feil innimellom, at det ikke får noen konsekvenser, men det gjør det altså. Litt får også konsekvenser for valget av våre. Nei, jeg skjønner det, men det har vært bra det litt langt. Litt langt. Ja, men dere skjønner kanskje? Ja. Ja. Men er det noen som gjør mer kake, eller? Nei. Nei, takk. Nei, takk. Jeg tror jeg må hjem det. Må hjem det. Ja, bra. Ja.